Du vet sikkert det når du får kort, samlekort på Steam. Til ekte livet da. Alt det handler om Steam, vet du. Spill, spill, spill. Så hvis du samler alle korter da, så får du jo god level opp på akkurat det spillet. Ikke i spillet, men selv om det er en eller annen sånn achievement. Du får noen ting. Bakgrunnsbilder og noe sånt. Så av og til så får du sånne bonus da, sånn 90% avslag, 75% avslag på et spill da. Så da fikk jeg 90% det er et eller annet prosent da, dette spillet her, The Lost Souls. Ser det skummelt ut da. Heldigvis når jeg skal ta opp i dag, så det er fint vær ute, så da trenger jeg ikke bli så redd. Men utifra det folk skriver da, så er det jo, ja, veldig dårlig spill. Men, det skal finne ut om det faktisk er et veldig dårlig spill. Om det fortjener det som folk faktisk skriver der, eller om at det er et greit nok spill å spille. Så det er The Lost Souls. Souls. Skrekspill. Det er så bra reviews av folk da, men vi får se selv da, hvordan det er. Sensen alt for høy da. Men altså ingen meny, nei. Det fin da. Ok. Vast moment, shift run, F action, M objective. Sitt faktisk. Sitt. Å herregud, kan jeg kjøpe C da? Helvete da. Merkelig opplysning. Ok, hva var F, ingenting. M. Find the entrance to the church, find the switch, open all the gates, find that is... Find descent into the dungeon. Nei, det er ikke alltid jeg å våkne opp og vet hva jeg gjør, men ok. Springinger. Ok. Du ser at den springende er rask going. Hvis det er sånn høy lyd av dette spillet, kommer de å hoppe, for det er satan så høyt. Du kan ikke stille deg ned på noen ting. Hvor er dere da? Dere er liksom rett her, dere, men det er jo ingen der. Hva er det som fyker over her? Er det skyene, eller er det en røyk?
Hvorfor står jeg akkurat så mye av dukke, eller den små britsen? Nei, jeg må skru ned lyden litt ned, jeg, altså, jeg hører ingenting. Eller jeg hører bare gamen. Litt bedre. Ja. Gud, du pisser i buksa bare på grunn av høye lyder, altså. Open the secret door and the numbers in the opposite direction. Må jeg trykke 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herregud. Jeg trenger ikke være i nærheten av døren engang. Oh, satana. Jeg tror det var bare kødd, jeg. Så åpner her da. Så åpner her da. Ok. Den? Ok. Ok, hva er det der borte da? Når jeg hører den der lyden blåse, så minner jeg meg om julekalender. Ja, alt er virkelig, ja. Everything is dead. Ja. Du ser at det er selve plassen som gjør meg krise, det er selve spillet. Så hvis det er en person som har lagt dette her, så... Altså, vi kan jo egentlig ikke klage hvis vi ikke kan lage spillet selv, men altså, det er bra lagt hvis det kun er en person. Nå har det faktisk tatt litt tid til å lage. Inn i kjerken. Okay. I find descent into a church. But damn door does not want to open. We need to find a solution how to go down. Perhaps the secret is hidden in the book is in the church. Huh? Perhaps the secret is hidden in the book is in the church. Ja, det er nesten litt sånn som når jeg snakker engelsk da. Ok, så gå her da. You decided to find the answer in the book. So say the word quickly, but first solve the riddle. The answer is seen in a mirror, but who has a pure heart? Hæ? Ok. Puneppo. Puneppo! Puneppo! Puneppo? Ok. Må jeg liksom skrive Puneppo? Open up, ja. Hva åpner da? Ja, men... Hva er jo lyd nå, jeg tror? Altså, hva kjerker i verden er som har noe sånt? Men hvor var den descent da? Åh, her, ja. Ok. Loading screen. Så... En der i kjeller, eller hva er det? Kloakken, kanskje? Ser hva som lyser, da. Hun har over måneden. Jeg springer da. Du, her er lapp. I have no thoughts what
is waiting for me when I will go down to this place. Who could... Altså, det mangler komma. Who could think that there is the huge temple under the church? But this is not so simple as it seems. Apparently this place was used by sinners. Oh yeah, okay, yeah. Altså, det er jo ikke så dårlig lagt, da. Helvete for en lyd, da. Hva fann ikke, da? Så blinker. Hva er lyden? Ok. You live it and you were born there. You will always remember this place. The answer is... seen in the mirror, but the only person who has pure heart can see it. My home! Kan vi så åpne nå da? Her? Oi, jævla. Oi, helvete da, kan jeg dukne? Opp, opp, opp! Må ikke få renne den der vann her? Nei, samme der. Svømme, svømme, svømme. Mot den blinkende stingen. Press F. Skal det komme en ny sånn her monster nå da, siden jeg trykte på den. Man, opp med deg da. Nei, jeg vet ikke hva jeg gjorde nå. Ja, jeg har allerede gjort det. Åpner jeg noe her borte da, eller? Siden ikke jeg har utvasket det. Folk som har skrevet anmeldelser har jo skrevet at det tar 20 minutter å bli ferdig med spillet da. Noen som har fest oppe. Jævlig bass. My soul. Gud, jeg skriver, jeg leser. Hva står det? Nå er det tre damer. Betyr at det er noe, liksom? Jeg kunne jo fjerne de lydene, dryppelydene, for jeg håper jo ikke dryppelydene under vann. Helvete da! Satan så høyt da! Skulle liksom se et monster der inne, va? Ok, i stedet for at jeg sitter fast i trappen, og så prøver jeg å gå så høyt opp jeg kan her. Ja. Det er vel kanskje en dør her borte, det er midten. Men hvis dette er helvete, hvorfor har liksom Satan vært et puslespill da? Nytt kapittel. Cirka 10 minutter nå, jeg har spilt 10 minutter igjen nå. I need to move in search for an interest. I find a temple in a dungeon, which I found. Ja, nå klager jeg da. Jeg beklager det. Ja. Loading, loading, loading. Å, der klikker det. Jævlig bra.
Okay. Satan i helvete. Such a cool one. Ja, ok, greit, du får gjøre det en gang til, så får jeg huske å save da. Satan. Kjeften på dere. Her hørte på meg. Ja, det skummelt. Så var det jo en lyd som ble laget her nå. Nå er han. Altså, det er jo ingen her. Må huske å save da. Må huske å save da. Save. Sånn. Yes. Jekk. Woo. Save igjen. Ja. Ok. Tempere. Mercy. Hva er dette da? Eller, kanskje det er noe klu her. We need faktisk. Det er ikke I need. Alt har vært I, men nå er det plutselig we. Hæ? Hva som skjer? Ok, hvorfor? Det er en artefakt da, kanskje. Hvorfor drakk jeg den vinen der, egentlig? Jesus da. Åh, herregud. Jeg kan ikke spy hvis jeg skal være lenge i dette fulle greiene. Her der. Ok. Var det liksom... Kan jeg kunse artefakten hvis jeg drikker min drit av hull? Det er ikke sånn at alkohol fungerer da. Her er en vegg. Ok. Hei. Ok. Hva er det? Helvete da, oi helvete. Hallo? Oh shit da. Stopp han. Ok, ok. Jeg ser vei. Ja, selvfølgelig. Skal jeg springe forbi han? Jeg prøvde å snikke han nå da, men det gikk jo ikke det. Nå holder jeg inn der, og så springer jeg. Hva i helvete da?
det være nå. Save igjen. Han bare går frem og tilbake, det er han. Men... Den lyden av døra er så... Hører så nærme ut. Det er jo noe jeg kan dra i. Pass på at jeg har han. Der. Det er en artefakt. Shit, nå kommer han. Det var bare skygge. Hvor det åpnes da? Hvordan ting ble åpnet opp? Det er noe her borte da. Må jeg inn her? Jeg må ikke inn her, må jeg det? Det er jo ingenting der. Se. Nå har jeg kommet tilbake igjen nå. Så der. Ut igjen. Spring. Men. Måtte dra i de tre der for å åpne opp den døren og inn til den artefakten her. Jeg vil ikke drikke meg videre i hvert fall. F. Krefter da. Faen, jeg glemte å save. Faen, jeg glemte å save. Please. Tror du kanskje har gjerninger? Satan! Ei! Hvorfor spåler du her da? Ja, skal det være sånt nå? Hva som skjer? Hvorfor? Hallo? Stand up! Kill itself. Helvete for fitte spill. Spring nå, spring! Ja, game over, ja. Den skitten satan, altså. Gidder jeg å spille mer? Når det krasjer hele veien? En sjanse til. Jeg tror faen det krasjer igjen nå.
Ja, hvis du har lyst på The Lost Souls, finn det på Steam. Fantastisk bra spill. Anbefaler dette her på det sterkeste.